Velkommen til Trønderfotballpraten 1 mot 1. Dagens gjest, Tor Gunnar Johnsen. Fotballspiller, fotballagent, traventusiast. Stemmer alt dere? Alt dere stemmer bra. Opprinnelig Nardo? Ja. Nardo gutt? Ja. Hvordan startet fotballoppveksten, eller hvordan var fotballoppveksten til Tor Gunnar på Nardo? Nei, den var jo på Nissekollen, ja. Grusbanen, gamle grusbanen, uten nett på Nissekollen. Ja. Der jeg holdt på noen timer. Jeg startet der som sikkert 6-åring på miniput på Nardo. Og spilte på Nardo opp til jeg var 21. Opp til senior, da. Ja. Så det var min start, hvertfall. Hvordan var det? Hvordan var miljøet i Nardo? Det var kjempebra. Jeg har jo veldig gode minner fra Dana Cup flere år, Norway Cup flere år. Kjempebra. Du var jo en bra fotballspiller. Hvis du hadde vokst opp i Nardo i dag, hadde du spilt der da til du var 21, tror du? Nei, det tror ikke jeg. Hva som har endret seg der? Alt egentlig. Ja. Ja. Baner, forutsetninger, trenere. Jeg skulle ønske jeg hadde en som hadde tatt tak i meg når jeg var litt yngre. Ja. Så hadde jeg kanskje spilt på et annet nivå også, etter hvert. Du ble jo en bra fotballspiller. Vi skal gå til det. Du havnet i Rosenborg. Ja. Sånn som jeg husker deg, hurtig kantspiller. Bra fysikk, bra fart, målfarlig. Men så sitter jeg også uten å ha inngående kunnskap i fotballkarrieren min, at du unner med at det var noe uforløst der, at du på en måte aldri helt fikk tatt ut potensialet. Ja, det var det jeg var litt inne på i sted da. Altså, det føler jeg litt selv da, ja. At jeg igjen savnet noen som kunne ta litt ordentlig tak. For at jeg hadde jo det, du ser, jeg hadde jo ganske ekstrem fart og bra ferdigheter og fysikk. Men så var jeg også skadet mye da, det skal sies. Mm. Jeg dimmet militæret på grunn av ryggen blant annet, så jeg var et år bort når jeg var 19-20 der. Ja. Men jeg føler jo den dagen da at jeg kunne ha dratt det lenger da enn Rosenborg. Ja. Hvis det var noen som har sparket meg bak da. Men så kan jeg ikke skylde på det heller, egentlig, ikke sant? Han må jo ta litt ansvar selv, men på den tiden så var det litt annerledes. Ja. Ja, det var det. Ja. Var du god nok på Nardo, så spilte du noe der, og var du best på Nardo eller Strindheim, så fikk du noen sjansen i Rosenborg. Sånn gikk ikke lenger da. Nei. Så det er litt andre tider. Vi skal komme litt tilbake til det, men du ga ikke deg med Rosenborg. Du har vært i Molde, du har vært i Kongsvinger, og du har vært i Odd, og du har jo fått med noe. Du har jo noe cupmesterskap. Ja, jeg har vunnet cupfinalen to ganger. Ja. Så det er jeg litt stolt over. En gangen med Molde, vel? En med Molde og en med Odd, og begge gangene med første divisjonslag. Ja. Og det er ikke så mange andre som har gjort. Nei, det er to cupmesterskap med Obos-lag. Nei. Det er litt spesielt. Men litt spesielt at det kan hende at jeg ikke har helt nøyaktig informasjon, men det var vel etter cupfinalen i 2000 med Odd at du la skoen på hylla, stemmer det? Ja, da krasjet jeg et reklameskilt på Skagerrak Arena. Så ødela jeg akillesen min, og den ble aldri bra. Nei. Da hadde jeg nettopp signert en 3-årskontrakt med Odd, og ja. Men jeg kom aldri på banen igjen. Nei. Hvordan var det? Hvordan var det å måtte gjøre det når du ikke velger det selv? For når det er skade, så er det ikke noe du velger selv. Nei, det er jo helt forferdelig selvfølgelig. Når det er i fotballmiljøet, så er det jo det som er livet liksom. Gå på trening og spille kamper, og ikke minst garderobe-greieren, det er det du kanskje savner mest etter hvert. Ja. Med kompiser og ja. Så det har gått over nå da, det er jo nesten 20 år siden dere nå. Ja, det er jo det. Ja. Det er jo litt smart siden. Men nå, da første årene det. Der, så var det, tungt. Var det tungt. Det var det. Ja. Hva gjorde du i tida etterpå? Hva gjorde Tor Gunnar etter en lag som fotballspiller? Da jobbet jeg
i noe som heter for Shine den gangen da, et nettverksselskap. Ja. Ja. Jeg måtte gjøre noe. Ja. Ja. Solgte helseprodukter. Jeg jobbet på Nordtekstil. Solgt sånn matta og ja, til bedrifter og forretninger og sånn røde løpere til restaurantene og med logo og sånn. Det holdt jeg på med et år. Ja. Så det har vært mye frem og tilbake. Men så det jeg har gjort mest er Sinsino da. Ja. Ja, det med kaffe og kostholds det, også et nettverksselskap da. Ja. Så det har jeg bygd opp. Så ja. Så jeg er ikke noen sånn A4 person at jeg setter meg i kassa på bunnprisen på tidligere. Det er ikke 8-4 mann? Nei, jeg er ikke det. Så det har vært litt, litt forskjellig. Og så leste jeg noen, mener jeg at jeg leste i avisa, at du er ivrig på hest, og at du hadde en lykkedag på travbanen. Stemmer det? Det stemmer, ja. Ja, hadde i 2015. Da vant en større sum på hest da. Ja. Etter å ha ført med hest i 20 år da, og også eid egne hest da. Ja, så det er noe som du har virkelig brunnet for og engasjert deg i det? Ja, jeg ble dratt inn i det der når jeg bodde i Skien og spilte for Odd. Ja. For at da bodde jeg 100 meter fra Klosterskogen travbane. Ja. Og da var jeg solgt liksom. Så etter det har det vært hest da. Så jeg er jo hest da, eller en hest en dag i dag da. Ja, det gjør det. Ja, gjør det. Og hest det ser jeg på hver dag. Det er liksom den store hobbyen da. Ja. Ja. Men når jeg tar tidslinja mi her da, så tenkte jeg litt da, hva har han Tor Gunnar drevet med og sånn. Og så kom du på banen i forhold til det med å være rådgiver og agent, og da spesielt for dine egne. Du har jo to sønner som begge nå tilhører en italiensk klubb. Dennis og Mikael. Ja. Er det naturlig for deg som far da, å gå inn i den rollen, og hvordan har det inn? Ja, for meg har det vært veldig naturlig, for at jeg har jo vært ikke agent, men ja, rådgiver, eller både pappa rådgiver for Dennis og Mikael, siden han var 8 år. Men så så jeg at når Dennis ble, og Mikael også ble eldre, så trengte jeg kanskje noen som hadde enda mer horisont enn meg, og kontaktnett enn meg. Ja. Så da fikk jeg komme i kontakt med et agentselskap i Nederland, som er inngått en avtale med. Da. Så vi har 50% hver, da, av, ja, for å si sånn, av Dennis og Mikael, da, for at de har et helt annet nettverk enn hva jeg har. Ja. Jeg har et bra nettverk jeg også, sånn sett, men de har i flere land, de har, ja, så da inngikk vi den avtalen, og da var det naturlig for meg å si ja til det. Ja. For at jeg vil jo at de skal nå så langt som mulig. Og da er det dumt for meg som pappa å sitte og gniholde på rettighetene til guttene. Ja. Sånn sett så var det veldig naturlig for meg å inngå den avtalen da, med det agentfirmaet da. Hvordan, for det her er jo talentfulle gutter, vi laget et program som heter Et lag, et Trøndelag med tidligere, og da var vi jo innom det. Den familien Jonsen da, hvordan dere har, og du sa jo noe da om at du hadde tenkt tidlig at det her var gutter som kanskje kunne nå et stykke da, og kanskje lagt opp til litt ekstra, du sa noen ekstra treninger som dere kjører på guttene. Ja, jeg har jo holdt på veldig mye. Jeg tror ikke folk skjønner det. Nei. Vi har holdt på i ja, tusenvis av timer, utenom da, lagstreninger og kamper. Og så har vi hatt noen konfrontasjoner selvfølgelig med krets, og jeg har jo ordnet et opplegg med, ja, litt utenom normen da, til både spesielt med Dennis da, den tiden med Ola Skarsheim og Ola Solbakken, vi holdt på mange ganger i uka vi, og da fikk vi jo påpakning fra krets da, ja, at det måtte vi slutte med. Ja. Så jeg hadde mine runder der da. Men i dag så spiller jeg nå Dennis i Serie A da, Ola spiller på Rosenborg og Ola i Bodø/Glimt.
Så jeg tror ikke vi gjorde noe veldig mye feil da. Nei. Nei. Så jeg mener at det må være rom for å gjøre litt andre ting da. Enn bare å være med på klubbtreninger når den er ja, 10, 12, 14 år. Jeg er ikke enig i hvordan det gjøres da. I dag heller. Nei, nei. Men det er jo, nå har hverken Krits eller noen muligheten til å svare for seg, så vi skal ikke bruke nei. Så mye tid på det. Det må være lov, tenker jeg da, ja. Å gjøre noe ekstra uten, du, uten at det skal bli styr og bråk, ja. Tenker jeg da. Men du har tenkt litt utenfor boksen? Ja, ganske langt utenfor egentlig. Ja, ja. Men det har jo fungert til dine gutta, og så må jeg jo nevne at det kommer jo en til. Ja, jeg har jo en Patrick som er 13 nå da, ja. Som kan bli også veldig god da. Ja. Sånn som han ligger an nå, så skjer ikke han da, bortsett at han blir bedre enn de to eldste han. Ja, det var den bra målestokket. Kanskje, ja. Jeg husker jo selv å ha bror og søster som spilte opp i, og se opp til dem. Jeg var jo veldig mye yngre enn mine søsken da. Fungerer dere i familien Jonsen? Blir det veldig sånn... Det blir veldig sånn at den Patrick blir kjørt, ja, av ja. De to eldste, at den er for dårlig. At den kommer aldri til å bli så god som dem. Så da er jo lista lagt, da. Ja. Men hvordan er det å jobbe? Hvordan synes du det er da, i fotballfamilien, å jobbe som agent? Hvis du skal si litt hva du gjør, hvordan skjer det i arbeidsuke for den på Gunnar ut? Jeg kan ta et eksempel nå. Det har vært i 3 uker i Venezia med Mikael. Fikk signert kontrakten der og ventet nå på visum da, til at han fær til USA. Mm. Han skal bli ledet ut til USA det første året i hvert fall. Ja. Men jeg skrev en 3-årskontrakt med Venezia nå. Og så er jeg nå der og legger til rette og ordner med ja, leilighet og mye praktiske ting som skal ordnes. Ja. Og Dennis selvfølgelig. Nå er jo Venezia på direkte nedrykk. Og da er jo vi der og har litt møter med folk da, i forhold til hva som skjer hvis Venezia rykker ned nå. Ja. Kan Dennis gå til en annen klubb? For jeg vet jo at det er interessenter fra klubber på høyere nivå da. Ja. Enn Serie B hvis de rykker ned. Ja. Så det er jo litt sånn vi holder på da. Ja. Og så har jeg, som du sier, har jo andre spillere i her også, som vi ordner litt prøvespill. Ja. Ja, for det har vært litt sånn, mitt inntrykk da, jeg er nå litt i samme bransjen selv, men din inngang til ting at, og nå må du arrestere meg, men det må gi muligheten å tenke litt annerledes da, ikke bare i den norske modellen. Du synes også det er spennende å se norske gutter som drar ut og får litt andre impulser og erfaring? Ja, nettopp det, og der ble jeg litt misforstått da, vet du, for at jeg har jo hatt noen diskusjoner med Rosenborg også, for at de sier jo det at trenger ikke ut noe, trenger ikke bort noe, de har best av å være i Rosenborg og sånn. Mm. Men det er ikke det som er poenget mitt. Jeg vil at de skal ut for å føle på hva som kreves, få andre impulser, få en annen referanse til hvordan kvalitet og hvordan nivå det er da, hvis du skal en gang ut. Ja. Så, det har vi ordnet til flere spillere. Og nå har Rosenborg etter hvert blitt mer behjelpelig, eller mer åpen for at de kan få ut i uke eller 14 dager da, mm. og få testet seg og se på litt hva som skjer nedover i Europa, og ikke bare på Lerkendal, og det tror jeg er kjempegodt for guttene. Mm. Så det er ikke sånn at nå skal vi ut, bort. Det er jo ikke sånn. Nei. Jeg vil bare at de skal oppleve noe, og da blir de bedre i Rosenborg også, tenker jeg da. Mm. Hva er, som fra ditt ståsted, hva er største forskjell på sånn som vi driver fotball her i Norge og det du ser når du er ute og reise og i Nederland og Italia? Det er sånn helt konkret og kort, så er det terping på detaljer, rett og slett. Ja. Ja. Der har de flere trenere. De har en trener for ja, ving, midtspiss, midtbane, midtstopper, så de står og terper i roller da. Her er det mer, selv om det har blitt bedre her etter hvert også, men her er det mer sånn, vi er to trenere, så er vi noen og 20 stykker,
Og så er det litt sånn spill, og så er det, det er veldig sjeldent veldig terping da, ja. På rolletrening da. Og det er den største forskjellen, helt klart. Så de er mye flinkere til det da. Men så har de også selvfølgelig større ressurser da. Det handler om økonomi det også. Ja, ja. Det koster jo mer å ha 7 trenere på feltet enn 2. Så ja. Men det er forskjell. Hvis jeg skal spørre deg om din egen karriere da, ditt beste fotballminne. Altså, hvis du tenker tilbake når du selv spilt, hva er det ett fotballminne som sitter igjen bedre enn noen annen? Ja, det er ikke, jeg klarer ikke å dra til ett, nei. Nei. Jeg gjør ikke det, altså. Nei. Det, opprykket med Nardo. Ja. Det var fantastisk. Når var det? Når vi rykket til første versjon. Ja. Det var, det husker jeg jo selvfølgelig. Ja. Liksom en liten bydelsklubb, og så skulle vi begynne å spille mot Vålerenga og gjengen der. Det var spesielt, og så selvfølgelig cupfinalene. Ja. Ja, selvfølgelig. Vant cupfinalen i 94 med Molde der. Og også med Odd da. Så ja, de treene er likestilt, vil jeg si. Ja. Tror du at gjennom guttene dine nå, at du får ting som du kommer til å legge på samme? Ja, jeg har jo egentlig allerede det. Ja. Det er i hvert fall i forhold til en Dennis da. Med debut på A-landslaget. Det synes jeg var stort. Når han kom inn første kampen for Ajax, A-laget til Ajax, med 55.000 inne i Cruyff Arena der. Mm. Det er jo stort, selvfølgelig. Ja. Når Mikael debuterte på Rosenborg, eller fikk A-lagskontrakt med Rosenborg, det er jo stort. Ja, ja, altså, så, ja. Det blir hele punktet. For at, ja. Hvis vi tar tak i litt det med Dennis da, for det var en litt sånn spesiell greie. Det var jo litt sånn, hvorfor skal han ut? Han hadde jo ikke gått gradene i Rosenborg, og så gikk han til Heerenveen, og så var det litt stilt, men plutselig smalt det. Og så kom Ajax. Altså, det har vært en, litt av en vei. Det har vært en vei, ja. Og så var det ikke sånn at vi bare, at Heerenveen kom og vi bare for. Det er jo ikke sånn historien var, at Dennis ble jo aldri satsa på Rosenborg. Nei. Nei. Og da ordnet jeg et prøvespill i Heerenveen til henne, for at jeg kjente folk der. Ja. Og så gjorde han det bra i noen dager der, så fikk jeg en kontrakt. Ja. Og da var jo ikke Rosenborg på banen i hele tatt. Nei. Men det har forbedret seg siden da, i Rosenborg. Nå er jeg mer på. Ja. At ja, de ser litt mer spillere nå da, tror jeg. Så Dennis var, jeg er jo pappa selvfølgelig, men jeg synes at han var, eller at han fikk alt for lite sjanser i Rosenborg da. Mm. Ja. Han skar jo 35 mål da, i den sesongen han for til RFM, og innen så startet han et kamp. Da sier Dennis at nå må vi finne på noe annet. Ja. Ja. Jeg skjønner han var bare 16 år, men Dennis har vært sånn hvis ikke han blir satset på, så færer jeg. Men her jeg synes jeg er litt interessant at du kunne ha, for at det er litt sånn som når vi ser Raufoss møte Rosenborg, så er det 3-4 trøndere som spiller på Raufoss, og så sier trøndere, og de er flinke til å si det, men hvorfor ikke jeg med i Rosenborg? Men alle kan jo ikke være i Rosenborg. Nei, selvfølgelig. Alle må ut, og det å reise ut til Nederland. For noen kommer jo tilbake for å spille i norsk fotball igjen. Så det, ja. Det er ikke, altså, nei, det er for alle. Altså, det er ikke noe fasit på noe av det her, og det handler om individuelle ting også. Altså, vi er jo forskjellige. Noen har godt av å fære ut når de er 16 år, og tar god læring av det, og er såpass voksne at de gjør det. Andre er jo ikke i nærheten av å gjøre det. De er jo ikke klare for å fære ut, for de er 20, bare 20. Så det er aldri noe fasit på det. Så Mikael også, han var ikke klar, han hadde jo tilbud om å fære ut når han var 16 år. Han var ikke i nærheten av det. Nei. Så han får ut når han var 20 til Feyenoord.
Da var han klar. Ja. Så de veldig forskjellige sånn da. Så, ja. Hva ser du for deg i løpet for den siste som skal ut? Det litt som å hoppe etter Virkola der. Det var tredje mann ja. Der da. Nei, jeg har noen avtale med Patrick at han skal bli bedre enn dem da. Han har nå sagt at han skal bli det da, så må han hjelpe med det da. Så vi har ikke lagt opp noen løype til han. Nei, nå er han med på BDO. Vi skal til Bergen i helga på en sånn BDO-samling. Så han er med på BDO, det er et veldig bra tiltak det. Så han gjennom er der nå, og ja, så naturlig veien er jo sikkert Rosenborg da. Selvfølgelig, ikke noe, hvis han blir med der da. Men det 09-kullet som en Patrick er med på nå, det er faktisk veldig bra kull. Ja. Ja, jeg har ikke sett et sånt bra kull da, siden det 98-kullet til Dennis og Ola og Olaus og dem. Ja. Så hadde jo dere Mitsjø og sånn, ja. Og det kommer noen kull innom. Ja, men det var ikke sånn. Ja, og det 09-kullet nå, det er veldig bra. Ja. Så om en Patrick blir med på Rosenborg, det er jo ikke gitt. Nei, og det er heller ikke noe som man må for Nei, selvfølgelig ikke. Nei. Ikke noe som man må. Nei. Men poenget er at det 09-kullet der nå er veldig bra i Trøndelag da. Det er spennende, det synes jeg er artig. Ja, og det er jo, for det snakkes jo litt når Rosenborg sitt gutter 18-lag taper litt, og det er litt sånn spørsmål, men sånn er jo kullene litt også, at det veksler litt, og at du nå sier at det kommer veldig gode kull, det blir vi jo veldig glad for å høre. Før vi avslutter, beste medspilleren du har spilt med? Beste medspilleren? Ja. Utenom meg selv, tenker jeg på. Ja, det, ja. Jeg spilte jo ofte bare til meg selv. Ja, det tviler jeg ikke på. Men hvis du må velge en... Hvis jeg må, så må det bli Petter Rudi i Molde. Ja. Ja. Jeg husker jo om Petter Rudi godt, men for dem som ikke... Altså, hvem var Petter Rudi? Altså, hvorfor var han den beste medspilleren du hadde? Nei, Petter hadde alt. Jeg spilte jo... Høyrevingen da i Molde, og Petter spilte høyre innerløper, og det var bare å starte. Ja. Ja, uansett hvordan han fikk ball, eller ja, han var smart, voldsomt steg, ja, intelligent. Han spilte jo på landslaget for Norge. Ja, jeg skal jo si han, så... Han var jo... Jeg snakket jo med Petter også, den dag i dag også, og han er... enda skuffet over at det ikke ble noe av overgangen til Manchester United da. Ja. Når jeg spilte i Molde, for da skulle han til United. Ja. Så ble det noen kår der, så fant jeg sjef for Venstre i stedet. Ja. Men han har jo kunnet spille til United, han har vært konge. Ja. Jeg husker han jo som Rosenborg-supporter, så var han jo ikke en spiller vi likte, for han var så jævla god i Molde. Ja. Så det er sånn jeg. Men et langt fotballliv, og så herlig å se at du enda er aktiv i Trøndelags fotball. Ja. Du har vært det som spiller, du har vært det som trener for guttene dine, og nå som agent. Tusen hjertelig takk for praten, Torgunnar. Takk for at vi kom. Det var fotballpraten 1-1 med Tor Gunnar Jonsen.